Emma Ellingsen er jo en av de som er med i bloggeren igjen, det har du fått med deg. Sier du det? Yes, så jeg fikk tatt en liten prat med henne over Zoom, som man jo gjør om dagen, om egentlig alt og ingenting. Se på det her. Jeg tror dette blir en veldig bra sesong. Og så har jeg nettopp flyttet. Jeg flyttet i går. Nå bor jeg i Oslo. Jeg leier nå for første gang. Om jeg liker meg her og vet at jeg fortsatt vil bo i Oslo, så kommer jeg nok til å kjøpe om et år eller noe. Og så er det jo også litt tema om at du er veldig single. Jeg har ingen flørt, jeg har ingen i sine, jeg har ingen i blikket. Jeg er ikke så veldig på dateren heller. Etter at jeg har blitt bannet fra Tinder sånn tre ganger. Det er ikke helt på min side da, den datingen. Det som er viktig for meg nå er vel egentlig også på en måte bare å dele min historie og hjelpe andre i andre land også da. Altså, du har jo en Instagram med veldig, veldig mange følgere. Hva slags type innlegg er det du pleier å få mest reaksjoner på? Altså, jeg ligger jo egentlig for det meste bare ut ting om meg selv. Jeg føler jo det kanskje er sånn, på en måte nesten liksom garantert at får ganske mye likes, er de som er litt mer lettkledd. I hvert fall sånn i forhold til det jeg ser nå, men